Ja, greit. Lusers! Jenta våken! Hvem du? Hvem du, tenker jeg vi sier. Jeg er Karoline. Vi redder faktisk livet ditt, bare så du vet det. Er ikke du litt liten til å drikke? Jeg drikker ikke. Saklig. Vi fant deg i skauen, uten sko. Vi måtte bære deg inn. Og du var dritings. Nei. Hva var du da? Var du på bærtur? Jaha, hva har vi her? Vi fant henne ute i skauen. Altså, i regnet. Og hun var dritings. Jeg var ikke dritings. Jeg lå og sov. Saklig, ja. Så. Nå roer vi helt ned, og så puster vi med magen, ikke sant? Sånn vi har lært. Helt inn. Sånn, ja. Vi har snakket om hvordan vi skal møte folk, ikke sant? Nå, viktig at vi, altså nå trenger jo, hva er det du heter? Karoline. Ja, Karoline, hun føler seg presset nå, så nå må vi gi henne rom. Du har ikke på deg noen sko? Nei. Liker du å gå barfot? Ja, og du la deg rett under åpen himmel og sovne? Ja. Og du ble ikke gal? Nei. Folkens, jeg tror rett og slett at dere har funnet ei trolljente. Hæ? La meg snakke litt alene med Karoline. Er du det? Troll? Nei. Det er ikke noe jeg er redd for. Vi har alltid vært venner med trollene. Hvem er vi? Vi. Nissene. Og nå er det som om skogen har flyttet inn i meg. Eller høres det helt teit ut? Nei, det høres fint ut. Det er så fint å høre noen som er så glad for å være troll. Det er jo ikke så vanlig lenger. Det er jo ikke så vanlig å møte troll som lever åpent i det hele tatt. Altså før så var det jo veldig tette bånd mellom nissene og trollene. Nissene støttet seg til trollene, for de var liksom så trygge og stolte og sterke. Men nå sliter trollene. Det begynte med noe som het Reform 94. Og så har det bare blitt verre og verre å være troll. Og nå må de jo sitte ved datamaskiner, noe de ikke får til i det hele tatt. Og samfunnet har ikke bruk for dem. Så mange av dem havner jo i fengsel. Og de skammer seg nesten mer enn nissene. Jeg vil nesten gå så langt som å si at troll er de nye nissene. Men er du liksom en slags nissepsykolog? Ja, altså hit kommer det jo nisser fra fjern og nær, bare for å få lov til å være små en liten stund. Det er utrolig sunt å slippe å tøffe seg. Kommer det troll hit også? Jeg har prøvd samtalegrupper med troll, men det funket ikke. Hva funker for troll da? Å være ute i skogen. Og metal. Metall? Metal, altså musikken. Slayer, Metallica. Du har ikke hørt om noe av det? Ja, men vet du hva? Det tror jeg du vil komme til å like. Tess. Hva? Jeg kommer til å få huset deres resten av året. Hvis vi finner Karoline i dag, så kan vi fortelle sannheten til foreldrene våre. Vi kommer jo ikke til å finne Karoline. Hun liker så godt på å dra hjem. Nei, vi finner henne. Jeg vil ikke hjem. Jeg trenger ikke noe mamma. Og i hvert fall ikke to. Ikke når de tror mer på Toril enn på meg.
Skal vi bare dra hjem, da? Jeg skal bare si at jeg lever. Jeg òg. Det er fra Karoline. Kjære Lars, dette er Karoline. Jeg låner telefonen til en utrolig snill nisse jeg har møtt. Han har lært meg masse om troll. Og vist meg hvor i skogen jeg kan finne dem. Hvis jeg har flaks, så finner jeg kanskje faren min der. Ha det bra. Jeg vil egentlig bare si 1000 takk. Jeg har det bra. Eller, jeg har det egentlig helt fantastisk. Og det er fordi du og vennene dine overtalte meg til å dra ut i skogen. Been so naive for so long. Det er her jeg hører hjemme. Og du hadde rett om dyrene. De er mye kulere i skogen enn de som bor i bur. Selv om de stort sett snakker om mat og det å lage barn. Og det er ikke bare dyrene, men liksom alt i skogen. Alt snakker til meg. Skogen lever. Og det er som om den har flyttet inn i meg på en måte. Det høres sikkert rart ut. Jeg klarer ikke å forklare det. Men jeg elsker det. Og jeg skal aldri tilbake. Hils de andre. Jeg håper mamma ikke lar det gå utover dere at de har rømt. Ja vel. Hva helst en gris? Er det fyrverkeri? Det er en nødrakett. Du. Dere. Du sa det var fullt av søppel hjemme hos Robert. At de var helt ville og drakk øl og røyket og sånt. Ja, ja. Det var et lavmål det der, men det var helt nødvendig. Det... Ja. Altså, du fortjener ikke noe hjelp av oss. Du kan bare gi opp å finne Karoline. Hun har det kjempebra. Hva sa du nå? Har dere hørt noe ifra henne? Hvordan kunne du nekte henne å gå i skogen hvis det er bra for henne? Hun elsker det jo. Hvor er Karoline? Karoline er på vei til et sted inn i skogen. Der var det masse troll for å finne faren sin. Nei, det går ikke dette. Hva er det som er så farlig med å finne faren sin? Ja, dere tror at jeg er en ung person, men dere har ikke truffet faren til Karoline, for han er livsfarlig. Fordi han er troll? Nei, fordi han er den han er.
Jeg har levd i skjul fra han helt siden Herman og Karoline ble født. Han vet jo ikke at han har barn. Det er jo derfor jeg har holdt de unna skogen. Forstår dere ikke det? Og hvis han finner ut at han har en datter, så er jo Karoline tapt for alltid. Han kommer jo til å dra henne inn i fjellet og gjøre henne syk i hodet. Bullshit. Ja, altså. Se her, da. Se på den! Det gjorde han mot meg. Ser det ut som noe jeg ville ha gjort? Ræva, du, så kan vi snakkes. Det er noe som ikke stemmer.